Ställ ungefär där. God morgon. Look in the mirror, please, everybody. Look in the mirror, please, everybody. Men de måste börja. Tack. Deres kongelige høyheter, statsråder, kjære alle sammen. Mitt navn Aud Kolberg, og hjertelig velkommen til denne festkvelden, hvor vi endelig kan være mange sammen. Deres kongelige høyheter, statsråder, ambassadører, kjære alle sammen. Endelig vi her. Vi har god tid til å glede oss til dette besøket. Takk for den varme velkomsten som vi har fått her i Stockholm, både av det svenske samfunnet og av det norske miljøet her i Sverige. Og tusen takk til vårt kjære vertskap, kronprinsesse Victoria og prins Daniel, for gjestfriheten deres. Vi setter stor pris på det nære forholdet mellom oss. Mellom Sverige og Norge som land, men også... Etter krigen har vi begge, både Sverige og Norge, utviklet sterke, trygge velferdssamfunn med høy grad av tillit. Og dette styrker oss og forener oss. Samtidig må vi nok innrømme at vi nordmenn alltid har vært litt misunnelige på dere svensker. Dere hadde solide merkevarer som Ikea og Volvo. Dere hadde både Abba og Ingmar Bergman, Astrid Lindgren og Alfons Åberg. Dere kaller han, vi kaller han Albert Åberg. Og så må vi ikke glemme Carola, Europe, Whale, The Hives, Max Martin.
Og så hadde det altså da Ebba von Winkelmann. Nå det ikke sikkert at alle kjenner så godt til henne. Det gjorde ikke jeg heller for en liten stund siden. Men min kjære veldig opptatt av veving for tiden. Hun altså, Ebba von Winkelmann altså en av min kones store heltinner. Veversken og moteskaperen grevinne Ebba von Winkelmann som døde I 2018, 96 år gammel. Og kronprinsessen har på seg en kjole av henne I kveld som hylles til den vevende grevinnen. Og den fant hun på eBay. Skal det sies at dette informasjon som jeg da har fått, men jeg skal nå formidle videre. Hun drev en stor tekstilfabrikk I Ripsa I Nykjøping. Vi håper også at disse dagene vil samle oss om de verdiene vi bygger vårt samfunn på, og som vi nødt til å holde ekstra høyt når de står under press. Og så håper vi at vi kan bidra til at mennesker og ideer finner hverandre, og skape noe enda bedre sammen. Men akkurat nå så ønsker vi først og fremst at alle skal få en hyggelig kveld her sammen med oss. Takk for oppmerksomheten.